Ja, vi kom oss ned til slutt. Her er vi i måten, og så går vi inn. Nå får vi se om Andreas er inn. Pam, pam, pam. Hæ? Venter man her? Så vi ser den. Eller vi kan kjøre inn her. Nå finner du sånn. Ja. Her har ikke vært siden... Her er en innsjekking som kommer. Jeg tenkte... Da ses vi inne på båten.